Hey guys, welcome back to my channel. Oh my god. I dag så tenkte jeg å ha en liten vlogg, fordi altså, det skjer seriøst ikke en dritt i dag, og da tenkte jeg at jeg skulle vlogge. Ja, folk tenker sånn, ok, i dag skal jeg til Oslo, og jeg skal shoppe, og så skal jeg på et event, og da tenker jeg å ta dere med på dagen min. Men så tenker jeg, det skjer ikke en dritt, så jeg skal vlogge litt. Og jeg sitter naken, så sorry hvis noen blir offendet av at jeg viser litt hud, men lær å leve med det, dere har hud dere opp. Altså, en ting som er veldig kjipt er at jeg har mistet min fuckings gorillapod, og jeg finner den ikke. Den er sikkert i bilen et sted, men jeg har leitet overalt. Og jeg mente at jeg hadde den her i leiligheten. Jeg har på en måte flyttet litt rundt den siste. Jeg har vært overalt, og etter rustia så bodde jeg så å si ikke hjemme i 2-3 måneder. Så etter det, jeg har flyttet alt tilbake igjen, alt jeg på å si, så finner jeg den ikke, og jeg hadde den her for litt siden, og det er sykt frustrerende, og jeg skjønner ikke hvor den er. Tekstmessage. Men det beste med å bo alene er at jeg kan gå rundt naken hver dag. Det er veldig mange som ser meg, men det driter jeg. Hey guys, welcome back to my channel. Shut the fuck up. Ok, nå hadde jeg tenkt om en vlogg, og ja, en blandingsvlogg. Det var masse forskjellige dager og sånt. Situation is that I don't have my gorilla pod. So it's very difficult to vlog. Greia nå er det at jeg skal være voksen og betale regninger. Det er det som skjer nå. Så jeg har disse regningene her som jeg er livredd for å åpne, for jeg er redd for inkasso og advarsel. Fordi jeg er ikke alltid så flink. Ok, dette var strømregningen min. Den var ikke noe ille i det hele tatt. Kom. We're just going into dmb.no. Neste. Den her så skummel ut. Har ikke jeg betalt den her da? Ja, og hvorfor skulle det ta 100 år? Gå til nettbank. Den her har jeg betalt. Den her har jeg faktisk betalt. Og det husker jeg, fordi jeg brukte Vipps. Nå kommer det opp sånn forsikringsserie som jeg kan betale på den her. Samme det. Det var ikke det jeg lurte på. Ja, den har jeg betalt. Så du kan bare drite seg med den. Inkassovarsel her også, ja. Boksen. Så når skal dette betales da? Da tenker vi bare gjør det med en gang. Litt kjipere å være voksen enn hva jeg hadde forestilt meg for det her. I don't understand why I'm doing this shit all the fucking time. Det var dette. Skagerrak, hvor faen? Altså, hvordan greier Skagerrak Energi å sende mail til ei som heter Marita, når det er meg som skulle fått den der nettleia mi? Og da sendte jeg en sinne mail, da ble jeg sånn... Gidder du ikke legge noen tips her nå? Så hvis du lurer på hvordan vokselivet går, det går helt ræva. Nå får jeg filmet 6 minutter med det dritet her. Paperwork. Jeg legger veldig merke til at den der gorillapannen irriterer dritten ut av meg. Altså, jeg mener hvor har jeg lagt den i. Den leiligheten her er ikke svær i gang. Den er 48 kvadrat, så på alle disse 48 kvadratene, hvor er den? Hei, jeg fant BH-en min fra 7. klasse, så jeg tenkte å bruke den. Nå er klokka blitt... 10, og jeg har redigert videoen da jeg var vitne til et voldtekt i Magaluf, og jeg ser nå at jeg på en måte gjorde den kanskje litt useriøst. Det er fordi jeg kan ikke en dritt om det greiene der, og derfor blir sikkert mange trigget av måten jeg snakker om det på, men selvfølgelig var det en helt forjævlig experience, om man kan si det sånn. Det var jo ikke noe greit, men på en måte hun jenta var liksom, det var ikke noe ille at hun, i det hele tatt det som skjedde med hun, greia var det at hun var bare opprørt over telefonen sin, som jeg ikke skjønner, for jeg tok det jævlig ille. Jeg tok sånn, ok, en gutt har nettopp vært der, og så ranet deg, så hva... Hvorfor bryr du deg om telefonen din? Jeg klager veldig om jeg på en måte tråkket folk på tærne der, det er virkelig ikke meningen, og jeg ville bare advare folk om å dra til Magaluf, fordi det er, og andre sydensteder, fordi det er syke ting som får gå. Det bare sier det, syke ting. Og det er umenneskelig, hva som skjer. Nå prat om det, jeg kommer bare til å prate meg på feil spor. Klokka er som sagt 10, og jeg merker at i dag er den første dagen jeg er helt alene. Det er ensomt. Det er veldig ensomt. Jeg har jo selvfølgelig Sohorang her, men han er ikke så mye til hjelp. Jeg har funnet ut at jeg skal passe en hund om noen uker, så det gleder meg veldig til. Da kanskje jeg ikke blir så alene her. For jeg har jo veldig lyst på hund selv, men jeg er jo ikke i stadig livet hvor jeg kan få meg en hund. Er du gæren? Jeg har jo tenkt å reise og oppleve mye. Så å ha en hund nå hadde nok ikke vært det lureste. Da blir det nok etter hvert når jeg har fått meg samboer i sånn. Og jeg skal på IKEA
når Milda, min kjære venninne, kommer hjem fra Latvia. Så da skal vi ta turen til IKEA og kjøpe litt saker. Og jeg kan forklare hva jeg skal kjøpe her, for det kan jeg bare si med en gang. Ok, så det jeg ser, altså, det klessystemet der, det er ikke pent å se på, for å si det sånn. Jeg har tenkt å kjøpe en til av den der. Den der er stoppet full med skit, liksom. Da ser jeg det. Det er jo helt kanon. Så jeg håper den passer under der. Men, og den der, den skal i boden min. For den orker jeg faktisk ikke å se på mer. Jeg kan ikke ha noe å se heller. Eller det kan jeg vel kanskje. Hva mer har skjedd? Ikke en drit. Leiligheten ser ut som det samme. Vi kan ta en liten leilighetstår her. Det ser ut som skit, men det går bra. Så her kommer vi inn i gangen. Og her er rota alle rotene. Jeg har vært på tur på hytten. Jeg kan fader ikke rydde opp etter meg. Nei, nå skal jeg gi meg. Her er det også masse skit som jeg skal få lagt i boden. Jeg må bare finne ut hvem som er min. Badet, det ser heller ikke helt flaterende ut. Så her er det håndklær og alt uansett. Det der i Julie sitt, hun må få fjernet det. Og her er det masse jenteskit, vet du. Har jo ikke folk på besøk, og her ser det ut som torden har slått ned. Så går vi inn her til kjøkkenet, og her ser det egentlig helt likt ut. Altså her har vi han Ole Martin som hjelper meg med maten hver dag. Har ikke åpnet boka en gang. Her har jeg fått konfirmasjonstakkekort av Hans Ivar. Oi, det må jeg se på. Ok, Hans Ivar hadde konfirmasjon i juni. Så her har jeg fått takkekort. Jeg har blitt voksen og vært min første takkekort. Jeg har tatt bildene, så jeg håper det blir bra. Sjekk ut den da. Jeg har tatt bildene, er det ikke fine? Det er jeg som har tatt bildene, ikke sant? Ja, hvis. Søren, er det jeg som har tatt bildene? Hvorfor gjør du meg ikke creds til å male for fotografi? Tulla, det er jo familien min. Slapp av. Så her ser vi da. Her er sjekken. Her står den. Fin i syrinsbusken. Her står han med sin forferdelige gressklipper. Nei, den er fin. Tulla. Å, han står der kjekk over. Er det jeg som har tatt bildene, eller? Ja, du, jeg henger den opp på kjøleskapet sånn som bestemor alltid gjør. Og jeg vet ikke helt hvordan jeg gjør det her. Mitt første kjøleskapsbilde. Jeg har blitt voksen. Hjelp. Så her har vi da stugomi. Her har vi da sminkebordet mitt som... Ja, samme det. Takvinduer. Helt jævlig. Sola kommer rett inn. Ødelegger perfekt tid her. Her har vi de samme bildene. Samme det. Så har vi noe skit her. Hjelp. Det var jo ikke organisert. Lighter til... My candles. Some other lighter for my candles. Oi, det skulle ikke dere se. Vent litt. Klipper på nytt. Her er bordet mitt. Ta-da. And a big ass flat screen of TV. Men nå kjenner jeg at jeg må veldig drite. Nå tar jeg meg til på do. Tudelu. Lord, I'm beautiful. This is my fucking hair. Så jeg har tydeligvis kommet til midtlivskrisa mi, og den er fadderikt å tulle med, fordi nå har håret mitt blitt hot pink. Og jeg, som sagt på Instagram, har en lunsj klokka 2 om morgenen. Jeg vet ikke helt hvordan jeg skal takle det. Jeg tok på meg matchende genser på anledningen, og jeg er egentlig glad for å bli stirrende i byen. Hei, jeg heter Amalie, jeg farger håret mitt rosa, og får nå beskjed om i ettertid at den går ikke ut før flere måneder. Når den egentlig skal gå ut på tre masker. Okay, I was not wondering, I'm gonna tell you something. Today I'm gonna have a haul. Okay. Første jeg kjøpte var en mop. Jeg bodde her siden mars, og jeg har ikke vasket gulven da. Husmor. Neste jeg har kjøpt er engangsklutter til mopen. Dette her er sånn man putter på støvegreia si, for å tørke støv. Så, til mitt favorittinnkjøp i dag. En rosa skrutrekker. Hva er det i håret mitt? Faen. Neste. Skrutrekker med biss. Eller hva det heter. Også rosa. Den er ikke rosa, men jeg kunne også kjøpt rosa, men den dropper jeg. Padlock. For my bod. What's that? Pretty freaking excited for my innkjøp. Men, det andre innkjøpet jeg har kjøpt i dag, som faktisk er... Fader, jeg greier ikke å se på det hår her, det er helt... Hei, neste innkjøp, eller det siste innkjøpet jeg har kjøpt i dag, er det fantastiske! Kickscooter! Jeg kjøpt, altså ja, don't mind the mess, det er rotekroken. Jeg kjøpte meg sparkesykkel i dag, fordi... Vet ikke. Kostet 500 kroner for dette nydelige synet som jeg skal skudre til for å kjøpe meg mat.
Jeg tror det her bare blir en blanding av ting jeg sier når jeg føler for det i denne vloggen, så jeg har ikke mye mer å drive med akkurat nå. Nå skal jeg se på film, så ha det! Hello everybody, welcome back to my video! Vet du hva, nå lyser det faen meg på kamera her, og hvorfor jeg skulle lade av det her i går? Fader, jeg må lade nå, i hvert fall. I dag skal jeg på IKEA og kjøpe litt mer stash til my apartment, så jeg håper dere vil henge med hvis jeg har strøm til det. Jeg kommer til å skuffe jækla mange om ikke. Så, ja, let's go, bye! Så nå har vi kjøpet mye greier. Så, jeg har ikke pratet med dere siden jeg kom hjem fra IKEA, så jeg tenkte jeg skulle vise dere hva jeg har kjøpt i dag. Så, vi har den her, den planten her, som egentlig var litt stygg. Jeg kunne gjerne tatt en annen, men looks pretty. Beautiful, fake plant. Looks like it's from, I don't know, Spain or something. Og altså, alle bladene er helt sånn fucka, så jeg må endre på der, fordi hvis jeg liksom hadde, ja, hvertfall. Så, over den potta. Ikke noe nytt her egentlig. Jo, jeg har kjøpt meg nye puter, men det er sånn, to the best part. My freaking bedroom. Ok, nå. Jeg kjøpt meg sånn, hva heter det? Sånn teppe. Fader, hva kalt det? Lys. Ok, jeg har kjøpt teppe. Og nå så bare prøver jeg å få den til å gå ned. Hei! Hva er det, skatt? Logger du det? Ja. Rydda her, så jeg har kjøpt en til av denne her. Fine greia. Jeg skulle egentlig ha en lik som den, men det ble ikke sånn, for det var ikke flere igjen. Men da har vi masse mer sånn her. Her, der er et tre. Det er veldig fint. Kjøp den til av denne her jeg har på DAS. Og se her! Nå vet du, nå er det veldig ryddig og fint. Jeg har plass til skoene mine, og så har jeg lagt masse greier her, så som vanlig, og så nå har jeg i hvert fall masse plass til masse klær, så her har jeg bukser, bla bla bla, ingen bryr. Ja, jeg måtte flytte dette greiene her hit, jeg vet ikke om jeg skal ha det sånn, for det ser veldig rotet ut, hvis du skjønner, så jeg vet ikke helt hva jeg gjør den da, men enda en ny kaktus, enda en ny kaktus, og så kjøpte jeg den der. Det er egentlig det vi har kjøpt og sånt i dag. Jeg vet egentlig ikke hva jeg skal nå. Jeg tror vi skal kjøpe Leo bare sjokolade, og så skal vi lage litt og prate på henne. Hallo, hvorfor skal vi rydde deg YouTube-kanalen min? Det er ikke galla min da. Drunk litt bæsj her. Så vi skal lage jordbær sjokolade og bla bla bla, og så skal jeg vel få redigert den her, for den her vloggen her har vært bestående av mange, mange, mange dager. Men gjett hva jeg fant! Når vi rydde klærne mine, så fant jeg gorillapappen min, så trengte ikke å kjøpe ny. Så, ja, bye, ha det!